Noen av dere har kanskje fått med dere serien Bernt besøker. Mange har muligens ikke fått det med dere. Men det er serien der Bernt Hulsker besøker norske fotballstjerner og vurderer deg utifra ulike kriterier. Vi har utvidet konseptet litt og sendt Bernt til langrennsleiren. Vi har sendt han til Høgfjellet, og første mann ut, det er Emil Ivers. Vi ikke se i kamera, det er alltid i først. Okay, sorry. Jeg vil kalle han Merokers største sønn. Film her. Er det så forbann Otto? Du er ikke det største Otto-dyret. Nei, det er sagt. Jeg kan jo røpe det høyeste jeg har målt noensinne. Eller jeg vet ikke om jeg kan røpe det. Jo, det kan du. Kanskje jeg mistet stippene med på Olympia. Det er 73. Er det så lavt da? Ja, det er jo ikke skyhøyt. Selv hadde de 66. Ja, jeg har bedre trent i dag. Det er jo bra. Sikkert litt lavere nå. Ja, det kan være. Petter Nordtug, kan han ha det på sitt beste? Eller beste? Det er på sitt beste, ja. Altså med andre ord nå, rundt disse dager. Nå? No. Ja. Nei, det kan vi ikke snakke om. Det er fortsatt to siffra, ja, men klart å vinne, ja. Det er sikkert. Det er så vidt. Så vidt det sirkelet. Hurtighet, der er du sterk. Ja, jeg er det. Er du ikke? Faen, så defensiv du er. Hva gjelder det? Du er så typisk det, Emil. Du er så bakpå. Endre spurter, men jeg er ikke så jævla hurtig. Hvis du er litt stiv, da. Som du gjerne kan være skirenn, da, da er jeg rask. Eller da klarer jeg på en måte å få ut samme hurtigheten. Jeg synes det var så godt forklart, og jeg tror det faktisk var interessant for folk som satt og hørte på. Du får 90 for forklaringen, og da driter jeg hva hurtigheten din er. Teknikk da, da er vi jo litt inne på det, men altså, det er dårlig det. Det er jo nok en gang, ja. Dårlig teknikk også, ingen hurtighet, jeg har ikke Otto. Nei, hva du gjør på lang regi egentlig? Nei, det er god glid, det går, ja. 87. Hva i all verden, jeg kjører også, har et skikkelig program her uten at du kommer. Det er tredje gangen du kommer nå. Å, det er til helst ikke ut av hele hytta! So me! Prøv å ta på en måte litt sånn fiende bilder, kan jeg velge. Ja, du prøver jo litt å hige etter det motsatte kjønn, da. Og det lykkes du jo med din skittne hund. Jeg sitter single og... Ja, det er vel akkurat det dere vil være, dere grisene, så... Ja, so me, Gert, du får 90. Ja, bra, takk. Medietekket, der er vel ikke mye å ta deg på. Der var det en av de bedre. Jeg synes det begynner å bli mye tull i media. Å få en seriøs på en måte, bilde utad da, gjennom kamera, det er vanskelig for min. Jeg får håpe det hjelper at du stiller opp her da. Her skårer Emil 96. Livsstil, hvordan er livsstilen din da? Du er jo litt sånn glad gutt, ladies man, du er jo selvfølgelig. Så er hele tiden forbasket og langrenns greier. Det fint, har en liten kommentar. Altså, det... Jeg har ingenting å kommentere. Ingen, okay. Det er ikke noe Playboy-mansion oppe i Mørøker. Altså. Det... Nei, men det er jo så kommunikerer du der. Så langrenns, Karan, er det nye sjømenn da? Fær ut og ha kvinnfolk i hver havn, oppe i Cortina de Pazzo, Montblanc. Huff! Livsstil. Ja, vi kommer ikke så mye inn på det, egentlig. Men hva du gjør da? Vi spurte Niklas om det. Når du skal kose deg. For eksempel var vi på Setermann i fjor. Ikke bare militær i Setermann? Fy faen for en plass! Du vet, det var en av de første dagene jeg var på rekrutten. Første dagen jeg skulle skyte med bazooka. Jeg hadde ordnet det hele greia der. Og så sto resten av troppen der. Og så begynte han å rope, han der løytnanten. Hulsker, Hulsker, må ta av hylsa! Han sa, ta av hylsa. Så hørte ikke hva han sa først. Så jeg snudde meg mot. Hva var det du sa? Og du så hele leiden, faen, jeg tenkte faen, altså, jeg hadde knappen oppå her da. Jeg holdt på å sprenge hele platoon til himmel. Jeg tror du koser deg, jeg vet du koser deg, Emil. Ja, det er det. Her er vel ikke mye å hente på morosakene. Her er det vel å bare pimpe opp på 97. Ja. Bra livsstil. Bra livsstil. Bra livsstil. Takk for at du kom. Så får vi se da, hvor langt opp du kommer. Synes du at du kom i studio? Ja, ja. Ja, ja da. Ha det ut da. Snakkes.